klikke på et eller annet for å si at du skal sende lyden gjennom, og den utgangen, men det ja. Det faktisk mer trøblet på Mac enn på Windows. Eller du kan si at hovedproblemet på Mac at det kan være vanskelig å få skumle av, så hvis du driver og deler en skjerm, så kan du ha satt lyden på null. Hvis du ikke vet hvordan du skal skumle av, så vil du sende opp mye verden at du får lyden på den utgangen. Så det faktisk en veldig stor fordel. Men det ser ut som den kommer. Jeg tror det mikser noe ut av det nå. Velkommen til sesjon 4C. Det vakkert å se at det så mange som har valgt å komme og høre på hvordan man kan lage løsninger som enda mer brukervennlig, og dermed treffe behovet bedre til innbyggerne som man lager løsninger for i offentlig sektor. Jeg husker selv da jeg tok utdanning og lærte meg å utvikle sånne her løsninger, så ble det sagt at 50% av løsningene som ble laget aldri ble tatt i bruk. Og den vanligste grunnen til at en løsning ikke ble tatt i bruk, det var at man ikke hadde kartlagt godt nok hva behovet var, og dermed bomma når man utviklet løsninger i ettertid. Det lett å ha antakelser, og det viktig at man tester de antakelsene, at man ikke bare går ut ifra hva man selv tror, men at man kartlegger behovet til dem som skal bruke løsninger, for at man faktisk treffer, og at man klarer å lage en løsning som gir verdi for dem som skal bruke løsninger, uavhengig om det innbyggere, om det næringsliv, eller om det interne brukere i forvaltningen. Dette jo ting som også blir enda mer aktualisert gjennom de tjenestene som vi møter som innbyggere, når for eksempel aktører som Facebook lager bedre og bedre tjenester, så øker også forventningene til offentlig sektor om hvordan våre tjenester skal se ut. Jeg heter Jørund Leknes, jeg jobber i Kantega og sitter i programrådet for Nokios. I dag så skal vi få presentert to case, ett fra statlig sektor og ett fra kommunal sektor, som skal demonstrere hvordan man kan jobbe med brukerinvolvering for å få bedre innsikt og dermed for å lage bedre løsninger. Først ut så et case fra Forbrukerrådet, og da har vi fått med oss Øyvind Lillerøvan, som senior
UX-arkitekt, som det heter, og fagansvarlig for brukeropplevelser i Kantega, og Rikke Aag, som tjenestedesigner i Forbrukerrådet, og arbeider med utvikling av nye tjenester og verktøy der. Vær så god! Takk. Ja. Vi kan jo presentere oss. Ja, det kan vi jo. Ja, Jørgen presenterte oss jo, men Øyvind heter jeg. Og jeg heter Rikke. Mm. Yes. Der vi, vet du. Ja, vi skal snakke om brukerinnovering og gi noen eksempler på hvordan vi har jobbet med brukerinnovering i et prosjekt som Kantega samarbeider med Forbrukerrådet om, som handler om en håndverkerportal, som vi jobbet med for noen måneder siden. Men så vi skal også snakke litt generelt om brukerinnovering. Hvorfor vi bør involvere brukeren, og hva vi må gjøre for at brukerinvolveringen skal bli vellykket, altså at det utgjør en forskjell i praksis. For utgangspunktet jo den historien som vi har hørt mange ganger, at man beskriver en IT-løsning i en... Det vi får på okay. Neste slide. Ja. Kanskje jeg må få litt... Klikker den kanskje, ja. Der, ja. Kanskje... Nei. Ingenting. Fikk i hvert fall opp et veldig fint forsidebilde her, da. Ja, det var Der. Ja. Da fortsetter jeg. Ja. Ja, vi jobber med den kravspekken. Så går man ut på anbud, og man har kanskje ikke involvert brukeren. Og så oppdager man da at løsningen var ikke det man egentlig trengte. At det var kanskje babyen til en ildsjel som hadde veldig gode intensjoner. Men så etter hvert så blir det her løsningen kanskje til mer et monster, som tar nattesøvn for brukeren, og det bare vokser større og større og spiser opp ressurser i organisasjonen. Mer ressurser enn noen har forutsett. Det litt tabloid, men det kanskje litt gjensinnbart. Men så heldigvis det jo sånn at færre prosjekter enn sånn. Og man ser jo fortsatt eksempler på at løsningen ikke treffer behovet, men ting endrer seg. Og vi som jobber med brukerinvolvering merker at det etterspørres mer og mer. Sånn det rent subjektivt, så oppfatter det sånn. Og Jørgen var inne på at brukerne er mer kravstor, og det nok en grunn til det. I privatsektoren så er det et konkurransefortrinn, og offentlig opplever en forventning til det at brukerne skal ha løsninger som enklere i bruk, og det skal være en nytteverdi i dem. Men det jo også sånn at man får andre ting ut av brukerinnovering. Man får en mer effektiv prosess, man kan ta vekk det som brukeren ikke trenger og fokusere på det brukeren har behov for. Så det er en vinn-vinn-situasjon. Så i praksis så handler det egentlig, det er ganske enkelt å skaffe informasjon om hva brukeren har behov for, og hvilken kontekst skal en løsning brukes i, så må man konvertere den innsikten til en løsning, og teste ut om den fungerer i praksis. Men selv om vi blir flinkere og flinkere til å involvere, så tror vi at det fortsatt er mye hent. Både med å tenke på når vi involverer, og hvordan vi involverer brukere. Ja, og vi ser jo at det er en stor interesse for design og brukeropplevelser i offentlig sektor. Og det iverksettes masse tiltak for å fremme dette. Blant annet så ansetter man i høyere grad tjenestedesignere, interaksjonsdesignere og grafiske designere internt, men det mangler litt en plan for hvordan vi skal gå videre med det her når vi først har kommet i gang. Og for mange så kan det kanskje virke litt nytt og fremmed med all denne brukeropplevelsen som hele tiden skal være i sentrum.
Men det ingenting å være redd for. Fordi det kan også være veldig lett å lene seg opp av de kvantitative metodene man har, og statistikken som man trygg på. Og den også veldig viktig, og den skal man fortsette å bruke, men det viktig å skape rom for de nye kvalitative designmetodene, og få disse inn i den prosessen når man jobber med utviklingsprosjekter. Og at man faktisk tør å bruke de metodene fullt ut, og at man tør å, har man en brukertest for eksempel, så må man aktivt bruke den feedbacken man får fra brukeren videre i prosjektet, og tørre å skape verdi av dette. Litt om hindre for, mulige hindre for vellykket brukerinvolvering. En ting er at man involverer for lite, at man ikke har satt av ressurser til det, eller man ikke prioriterer det. Så kan man også hende at man involverer på feil måte, at man velger feil verktøy, eller bruker verktøyet feil. Skal se litt mer om det etterpå. Og så kan det også være at man involverer for sent, at man ikke har rom for å ta konsekvensen av det man lærer underveis. Så et grunnleggende problem kan være at man ser på det her som prosessen som linær, og at man ikke ser at man kanskje er nødt til å justere underveis, og da er det i fare for å stå i brukerinvolveringen i fare for å bli et sjekkpunkt på veien. Da tar ikke høyde for omveien. Så det her er jo det er en populær måte å fremstille veien til suksess på, så den har dere kanskje sett før, men synes den ganske god. I brukeropplevelsessammenheng så er det en god illustrasjon på hvordan en designprosess kan oppleves. Den oppleves aldri som rett frem. Man treffer sjelden med en gang. Man må ta små skritt, man må teste mot bruker, så må man lære av det, og så om nødvendig så må man endre kurs. En som regel ikke opp med å endre kursen totalt, sånn som det er illustrert her. Men man må ta høyde for at det kan bli noe justering. Men så er det også sånn at jo senere man oppdager at man er ute av kurs, jo vanskeligere blir det rett opp. Så man må akseptere, for å fortelle veldig ikke brukerinvolvering, at man ikke kan beskrive utviklende løsning så presist at den treffer med en gang. Man må akseptere at prøving og feiling er en del av prosessen, og dermed en del av verdiskapningen. Så man må ha rom for den utforskningen av prøvingen og feilingen. Og en annen ting som er viktig, som ikke rekker å snakke så mye om nå, det er at man må jobbe tverrfaglig. Så man må sørge for at denne brukerinnsikten kommer inn i det teamet som skal lage løsning. Man skjønner at man må få til et samarbeid mellom de som sett med brukerinnsikten, brukeren selv, UX-folk og de som har den tekniske kompetansen, men også den domeneforståelsen som er veldig viktig i et prosjekt, i alle prosjekter. Så det er viktig å ikke bare overlevere brukerinnsikten og utvikle videre. Så får man til det, så vil det være sånn at alle forstår hvem er brukeren. Man kjenner utfordringen til brukeren, og man skal også føle empati for brukeren. Og man bør også fortelle en nysgjerrighet på hva er det egentlig brukeren sliter med om i arbeidsdagen sin. Hva ligger bak det brukeren ser og gjør, de frustrasjonene han har. Man må også se på brukerinvolvering som noe som ikke er et pliktløp, men det er en jakt etter det gullet. Altså man møter brukeren, man ser hvilke problemer brukeren har, og da har man mye større mulighet for å lage en god løsning som treff. Og noe som gjør hverdagen til de som bruker IT-løsninger og tjenesten mer effektiv, enklere og mer effektiv. Så det ser på brukerinvolvering som noe som er nyttig og artig, og som gir verdi. Og som jeg sa, det er viktig å være bevisst på hvordan man involverer brukere. Og velge rett verktøy, rett timing er viktig. Og da er det greit å være bevisst på at man kan se en prosess der man involverer brukere som utforskende, men også som du har en åpne fase og en lukke fase. Den blå her så åpner opp for muligheter. Du skaper valg ved å utforske brukerbehov. Mens i den gule så prøver du å prioritere og lukke og finne ut hva er det rette valget av de valgene du har skapt.
Og kanskje det sånn at vi I dag flinkere til å involvere I den gule trekanten der man fokuserer enn I den blå. Noen eksempler, jeg skal gå kort inn på noen eksempler på, på hva man kan gjøre. Nå det her sånn at det ikke uttømmende med metoder. Man kanskje noen av de metodene passer I begge trekantene. Anbefaler å gå inn på DeFi sine nettsider for å få en oversikt over hva det her handler om. Men som typisk I en utforskende fase så vil man kanskje gå inn på feltstudier og være til stede der brukeren gjør jobben. Jobbe med brukerreise, intervju brukerne, lytte brukerne, altså medlytt kan være en metodikk. I typisk sånn callcenter-sammenheng så kan man høre på hva en som ringer inn til et callcenter sliter med. Mens man I den lukkefasen kanskje kjører fokusgrupper for feedback på hva det som nyttig her, hva mindre nyttig. Brukskvalitetstesten vil se om det enkelt å bruke. Men nå ble det her veldig, veldig teoretisk, men Rikke skal gå inn på caset. Yes, litt kort om forbrukerrådet. Vi jobber jo med å bistå forbrukeren I ulike sammenhenger, og vår visjon å gi forbrukeren makt og mulighet til å ta gode valg, tilpasset deres eget behov. Og vi jobber veldig digitalt. Vi satser sterkt på digitale tjenester, og her et par eksempler fra disse. Hva koster tannlegen og strømpris? Det begge komplekse forbrukermarkeder og mye å orientere seg I, og de skal bidra til at forbrukeren får oversikt. På tannhelsetjenesten så kan man for eksempel få en landsdekkende oversikt over alle tannleger og priser på behandlinger. Og med strømpris så kan man lære seg lett å bytte strømleverandør og finne ut hvor mye man kan spare. Og vi jobber jo sterkt med dette her som sagt, og det neste prosjektet vi skal lansere det en håndverkerportal. Og det det vi har jobbet sammen med. Kantega om, og håndverkemarkedet et komplisert marked for forbrukere. Og det stor behov for forbrukerveiledning. Det få forbrukere som benytter skriftlig kontrakt når de inngår en avtale med en håndverker, og vi ser det at henvendelser og klager på håndverkertjenester det som topper listene våre over antall behandlede saker I om årene. Og det et marked som veldig konfliktfylt. Det mange håndverkere der ute som opererer svart, og det mye ukvalifisert arbeidskraft, noe som gjør det vanskelig for forbrukere å orientere seg og føle seg trygg. Og det sånn vi kom inn på å jobbe sammen med Kantega. Kantega fikk oppdraget I slutten av 2015 om å oppdatere kunnskapsgrunnlaget fra en rapport som handlet om en mulig etablering av en håndverkerportal fra 2012. I tillegg til at vi skulle jobbe med å finne en mulig realiserbar løsning på denne tjenesten og grave dypere I hva brukerne faktisk ønsket og hadde behov for til en slik tjeneste. Og det munnet ut I en visjon som ser sånn her ut. Dette en konseptskisse av hvordan man forestiller seg at denne portalen skal se ut. Det tre komponenter her. En, det en sjekk av håndverker der forbruker kan gå inn og søke på navn eller organisasjonsnummer på en håndverker og få informasjon om hans eller hennes kompetanse. Altså har vedkommende mesterbrev eller sentral godkjenning. Man kan også sjekke hvordan det står til med økonomien til foretaket gjennom data fra Brønnøysundsregisteret. Og vi åpner også for at du kan få tilgang til klager hos oss I forbrukerrådet på håndverkeren eller dommer som falt I forbrukertvistutvalget. Den andre komponenter kontrakter. Det vil ligge kontrakter lett tilgjengelig som både vi I forbrukerrådet og bransjen står bak. Og det vil være tips og råd om opppussing generelt. Hmm. Ja, vi gikk inn I en prosess som skulle ta drøye to måneder. Rammen på prosjektet lå I overkant av 300 timer. Det jo ikke et stort prosjekt, men poenget at det likevel mulig å involvere og få det til. For vår del så var det viktig å besvare, altså hovedoppdraget vi så vi på som å besvare, hva viktigst av muligheten, av de mulighetene som var beskrevet I den opprinnelige rapporten. Det var uprioritert. Og hva realiserbart? Det handler om blant annet om å finne data som var mulig å stole på, altså offentlige data som kunne si noe om seriøsiteten til en håndverker. Og da ut fra det, finne ut hva kan gi mest verdi til forbrukerrådet og forbruker, sett opp imot det de ønsker å oppnå.
Så vi satte av tid til brukerinvolvering, men vi sa mulige aktiviteter, eller aktuelle aktiviteter, skissert det for forbrukerrådet, men vi holder bestandig åpent at vi må endre litt på det. Vi har ikke full oversikt over hva som finnes av brukerinnsikt før vi starter. Og da sa vi til forbrukerrådet at vi skal gi en oppsummering, altså vår leveranse en oppsummering av funnene i forprosjektet i form av en produktkø, altså hva altså de viktigste brukerbehovene som man må utvikle løsning på. Også en del grovskissen som visste hvordan vi mente at løsningen skulle realiseres, kunne realiseres. Så det dere har sett på de her to siste slidene, det eksempler på sånne skisser som vi leverte. Jeg skal se litt om hvordan vi kom dit. Vi så jo innledningsvis at det var behov for å bruke tid på grunnlagens behovskartlegging. Så vi har fått pekt av bekreftet når vi startet at det har ikke vært sluttbrukere direkte involvert i den forrige prosessen som den forrige rapporten kom ut av. Det har vært brukerrepresentanter, men ikke ekte brukere. Så vi også at det var veldig mye drøfting rundt det som skjedde før kontraktsinngåelse mellom forbruker og håndverker. Men lite tid på å kartlegge det som skjer etterpå, prosessen med selve opppussingen eller utbyggingen. Så det ville vi utforske. Vi mente at det kunne være viktig. Så det gjorde vi med utgangspunkt i en workshop der vi kartla brukerreisen. Altså det som reisen fra at du forstår at du trenger å pusse opp eller bygge ut, til at du er ferdig med det. Og så skal vi prioritere og kvalitetssikre med, altså lukke med fokusgruppa noen uker etterpå. Så vi brukte teknikker fra tjenestedesign for å kartlegge det her brukerreisen. Og det handler egentlig om å samle, i dette tilfellet så tar vi inn deltakere som har vært gjennom større prosjekter. Vi satt egentlig en sånn krav at de måtte ha pusset opp for i hvert fall et par hundre tusen, en del risiko inne i bildet. Det er ikke så lett å få tak i. Vi får dem inn etter jobb, så vi handler inn mat til dem og sørger for at de har det de trenger av. Altså, primærbehovet må være dekt, og inkludert det at man starter på en måte som gjør at de er trygge på hverandre. Vi kan ikke bare begynne å hoppe på og begynne å trekke ut informasjon fra dem. Så det vi gjør i praksis, da, sånn enkelt sagt, det jo at vi lar dem begynne å fortelle historiene sine fra opppussing, og så etter hvert så vil vi da komme inn på det som vanskelig. Hva var det som var utfordrende? Og ut fra det, så da begynner vi å drille i det. For det er der vi kan begynne å se på løsninger. Så det støtta det vi fant i workshopen, støtta antagelsen om at det som skjer etter inngåelse av kontrakt underveis i prosessen er veldig viktig. Fordi at det oppleves som komplisert og konfliktfylt det som skjer når man er underveis og skal holde en daglig kontakt med håndverker. Så vi jobber videre med et løsningsforslag og noen skisser. Vi var ikke sikre på om vi traff behovet. Vi var egentlig sikre på at vi ikke traff behovet 100%, men vi måtte finne ut hvor skal vi fokusere videre. Hva er mer eller mindre viktig? Da bestemte vi oss for å kjøre i fokusgruppa for å teste ut noen av ideene og snevre inn rammen for videre arbeidet. Og igjen dro inn folk som har erfaring fra prosjekter, pussingsprosjekter, og gjør det man bør begrense til i fokusgruppa. Finn ut om det vi har gjort om det er en god idé, eller om det er en dårlig idé. Det er mindre egnet til å utforske. Så vi viste frem et konseptutkast, noen ideer knyttet til det, som deltakerne fikk gi tilbakemelding på. Sånn enkelt sagt, det man gjør i fokusgruppa, du finner ut hva er det jeg lurer på, hva er det jeg vil finne ut. Du velger ut noen relevante deltakere, så setter du opp noen tema og spørsmål på forhånd, og så styrer du diskusjonen. Og eksempel på en øvelse er at vi viste frem en veldig grov skisse av forsiden. Vi ville få feedback på hovedelementene i håndverkerportalen. Vi beskrev mer i detalj hva dette handler om. Men det viktigste er at du kan si at det er veldig basic, altså din skisse er veldig lite detaljert, lite arbeid i den. Men det er nok til å få ut ganske mye informasjon. Vi trenger ikke bruke mye ressurser på detaljerte ting som vi uansett må kaste etterpå.
Man må tørre å vise fram noe som halvferdig. Yes, og før vi startet dette forprosjektet så hadde jo vi en hypotese om hva vi trodde brukerens hovedutfordring var, og vi trodde at det lå i å finne en seriøs og redelig håndverker som kunne utføre jobben for deg. Men etter å ha jobbet litt mer med det, så lærte vi jo det at den egentlige hovedutfordringen lå jo i selve oppussingsprosessen og samarbeide med håndverkeren underveis. Og dette her er jo da det som skjer etter man har funnet en håndverker til å utføre jobben. Så hvis vi ser litt mer på hva resultatet ville vært uten brukerinvolvering, så tror jeg at både resultatet og veien videre hadde gitt oss en annen tjeneste enn den vi utvikler i dag. Vi ville kommet kun til å fokusere på en kvalitetssjekk av en håndverker, dersom vi ikke hadde involvert brukerne. For det vi lærte var at prosessstøtte var utrolig viktig for forbrukeren, og hadde vi ikke lært dette, så hadde vi jo bare kommet til å lage en tjeneste som overså et viktig behov for de som faktisk skulle bruke denne tjenesten. Og man kan jo si det at herregud, man skjønner jo alle at prosessen er viktig, at det må man ha støtte, og herregud, dere burde jo tenkt på det før dere startet. Men når man sitter og er så inne i et prosjekt som man er, og har en eller annen forutinntatt antakelse om at for meg så er dette her kjempeproblematisk å finne en håndverker, det må jeg ha hjelp til. Og da kommer man lett til å overse de behovene som andre faktisk har, og det er utrolig viktig å kartlegge. Og håndverkportalen, den kommer i 2017, så det er bare å vente med å pusse opp. Hold ut! Mm. Ja, skal bare oppsummere med noe. Dette er jo hva, litt subjektivt om hva vi mener gjør brukerinvolvering vellykka, basert på erfaring fra en del prosjekter. Men det viktigste er å prioritere involvering, selvfølgelig, og være bevisst på valg av verktøy. For man må tenke på hvor er man i prosessen, hva er det verktøyet for å få mest mulig informasjon om brukerbehov. Også sørge for at alle som jobber i prosjektet skjønner behovet. Men det er ikke nok at en har den forståelsen, alle må ha den forståelsen. Så viktig å jobbe tverrfaglig. Så kan man også tenke på at man må ikke lage så mye før man tester. Lag det viktigste først, test tidlig. Og så ta konsekvensen av det man lærer. Og da må man jo også ha en prosess som tar rom for alt det over. Gir rom for alt det over. Så helt til slutt, noe vi tror er tenkt på at involvering er vellykka, er at man lærer noe nytt. Alt var ikke som man trodde, så man må endre mening. Og løsningen ble ikke akkurat som man forestilte seg. Sånn at den involveringen man har gjort utgjør en forskjell. Og selvfølgelig, man skal ha et stolt team til slutt. Man skal ha tilfredse sluttbrukere. Og så er det selvfølgelig viktig at man har en fornøyd prosjekter som ser at man har skapt den verdien han forventet. Takk. Tusen takk, Rikke og Øyvind. Da tar vi spørsmålet eventuelt til helt til slutt. Da vil jeg si at nå har vi fått med oss her faktisk de som var med i går da, så kanskje at utdeling av Fyrlyktprisen og Trondheim kommune innenfor oppvekstområdet var jo en av de tre finalistene til Fyrlyktprisen, så vi har rett og slett vært så heldige å fått en Fyrlyktfinalist til å fortelle. De som er med oss i dag, det er Jomar Estenstad, som er spesialkonsulent i Trondheim kommune, og de siste to årene så har han jobbet med program for digitalt førstevalg, og da innenfor oppvekstområdet. I tillegg så har vi med oss Lise Jonsen Sandø, som er direktør i PwC i Trondheim, og har vært innleid til Trondheim kommune en periode, og jobbet også med program for digitalt førstevalg. Vær så god! Takk! Så skal vi fortelle videre om meldeboka. Vi har jo jobbet med brukerinvolvering her veldig tett helt fra vi startet prosessen. Og det er en del av den helhetlige digitaliseringsløftet da, som Trondheim kommune nå gjennomfører innenfor
spesielt innenfor oppvekstområdet, men det også hele livsløpet som en del av den digitaliseringsprosessen. Vi skal vise en del eksempler på hvordan vi har gjort det innenfor meldeboka, men vi har også gjort det på samme måte innenfor andre prosjekter som vi nå kjører, som for eksempel da, ny læringsplattform. Vi er jo som hun sa, altså, Joma Røsenstad. Jeg har jobbet som er utdannet lærer og har jobbet i skolen i 12 år. Men jeg har også i tillegg litt IT-utdannelse og har jobbet som konsulent for privat firma. Ja, og navnet mitt som sagt Liss Johansen Sande. Jeg har jobbet rundt 15 år med prosjektledelse, prosessforbedring og digitalisering. Og spisskompetansen min det å jobbe med tjenesteutvikling og organisasjonsutvikling i forbindelse med innføring av ny teknologi. Dette har jeg jobbet med i program for digitalt førstevalg i Trondheim kommune, blant annet med innføring av meldeboka, og har hatt en sentral rolle i det å få til brukerinvolvering i arbeidet med meldeboka. Vi skal, Trondheim kommune bruker prosjektveiviseren som prosjektmetodikk. Vi skal ta litt om hvordan vi har gjort, jobbet med brukerinvolvering i ulike faser av, av prosjektveiviseren. Vi har lagt ut på toppen her en sånn Google-link, så hvis det noen som vil stille spørsmål via den, så kan de gjøre det. Så tar vi samlet spørsmål på slutten av sesjonen som gjør en sånn. Og så det jo, som vi har vært inne på allerede, altså hele poenget med å jobbe med brukerinvolvering, det jo å få til løsninger som egner seg for brukerne, og som faktisk blir brukt. Når man jobber med for eksempel skole, så det veldig lett at man går i den fella at man tenker at det behovet, det skjønner vi. For vi har jo alle sammen gått på skole. Det begynner kanskje å bli en stund siden for noen av oss. Men mange av oss har også barn som går på skole. Så da tenker vi at det behovet, det kan vi fra før. Det trenger vi ikke å analysere noe mer. Men det jo nettopp i sånne tilfeller at faren er ekstra stor for å gå i den fella, at man designer løsninger som passer for seg selv, og ikke for de reelle brukergruppen der ute. Så dette har vært et viktig aspekt i dette prosjektet, og i veldig mange andre prosjekter i Trondheim kommune. For å si litt om hvor stort bruker, eller hvor mange brukere det her gjelder, så har vi da i Trondheim, vi har 53 ordinære grunnskoler. De har ca. 20 000 elever. Vi ser at da opp mot 30 000 foresatte. Og i området 2000 ansatte lærere. I første omgang nå så har vi rullet ut de grunnskolene vi har, og så vi inne i en pilotfase, overgang til å vi forventer vel at det blir vedtatt at vi skal rulle ut i barnehager ganske raskt, så da får vi ytterligere 8000 unger. Og vi kommer opp på en total på ca. 35000 foresatte og 5000 ansatte som da skal bruke den løsningen her daglig. Vi skal, i det prosjektarbeidet så har vi fått utarbeidet noen videoer. Vi visste litt av en i går på, i forbindelse med fyrlyktprisen. Den var formet mot foresatte. Så vi skal prøve å se om vi får visst det vi laget til ansatte her nå. Jeg tok ikke opp lyden, men i hvert fall den viser det jo at det er brukeren som også er fokuset rundt det informasjonsarbeidet som er gjort, med at det er skoleansatte som da er fokusområdet i den videoen her, og viser hvordan den løsningen her da skal avhjelpe den problematikken som er i hverdagen med at de har mange ulike kanaler å forholde seg til, og at det skal forenkle, og at de får rydda litt i det, og at de ikke skal få brukt private løsninger og få SMS'er inn på egne telefoner og den type ting til alle døgnets tider. I løsningen også er det mye for SFO, og at de skal få kunne ta og kutte ut de papirbaserte krysslister og hentelister og få rydda opp i hvordan hentemeldinger og sånt kommer frem til SFO, sånn at det blir enklere å forholde seg til. Nå ser jeg noen bilder fra hvordan SFO-løsningen ser ut her.
Ja, det er også. Og det her har vært veldig viktig for oss at vi skal forankre det ut I skolen og få det tatt I bruk når vi på plass. Vi kan jo bare si det at siden vi ikke fikk se det hele videoen, at meldeboka, det jo ikke bare den her lille papirmeldeboka som følger I sekken til ungene. Det selvfølgelig den funksjonaliteten som man brukte den til. Det selvfølgelig blitt digitalisert nå, sånn at alt av meldinger mellom skole og hjem og barnehage og hjem kan gå der. Og fraværsmeldinger og beskjed og alt mulig sånn. Men det også mye annen funksjonalitet som vises litt på videoen her, med alle mulige sånne samtykkeskjema og andre papirer som var brukt I ulike sammenhenger på skolen tidligere, og påmelding til foreldresamtaler og ferier og mye forskjellig. Vi tenkte, kan du ta neste, den her virker ikke. Vi tenkte vi skulle vise dere en tidslinje på prosjektet. Vi har jo, som Jomar nevnte, brukt prosjektveiviseren, og jeg tenkte jeg skulle fortelle litt om hva vi har gjort I de ulike fasene. Her konseptfasen. Det ble jobbet med det I 2014 og 2015. Da ble det laget strategier og målbilder og veikart på mange nivå. Og det har vært, altså det at det ble jobbet så grundig I den fasen, det har vært veldig bra for oss I senere faser. For da så man det store bildet før man stupte rett ned I detaljene og funksjonaliteten, og vi har hatt det som en retningssnor gjennom hele prosjektet. Det vi skal snakke mest om I dag, det de her tre fasene, planlegge, gjennomføre og avslutte. Og vi skal jo gå inn på noen konkrete eksempler fra hvordan vi har jobbet I de fasene. For de fasene, de har jo bestått av både å gjøre behovsvurdering, anskaffelse, eller pilotering og innføring, og så videre. Men det jeg bare tenkte jeg skulle si som en sånn generell informasjon om de fasene, det det at vi har hatt to mål veldig tydelig I bakhodet gjennom hele det arbeidet. For det første så har vi vært veldig obs på det, at det ikke det digitale eller den IT-løsningen som målet I seg selv. Men målet til oppvekstområdet I Trondheim kommune og andre kommuner, det jo å gi elevene god læring. Og for at elevene skal kunne få god læring, så må man ha et godt samarbeid med foresatte. Og meldeboka, det en løsning for å få til et godt samarbeid med foresatte. Så det ikke målet I seg selv, men midlet for å nå målet om, eller et av midlene for å nå målet om god læring. Og det her med samarbeid med foresatte, det et periodemål I Trondheim kommunens handlings- og økonomiplan, så det her går direkte, det arbeidet vi gjør med å lage denne digitale tjenesten, det går direkte inn på det målet. Men samtidig så jo selvbetjening også et mål, og her ser vi en illustrasjon på Program for digitalt førstevalg sin visjon om å gi innbyggerne I kommunen et digitalt førstevalg gjennom alle livsfaser. Så det vi har gjort her, det jo egentlig å gi innbyggerne I sånn cirka denne livsfasen et digitalt førstevalg for kommunikasjon med skole. Vi skal ikke si så mye om realiseringsfasen senere, så jeg tenker at jeg bare sier det helt kort nå. Det ser dere bilder av her. Det jo snakk om å faktisk ta I bruk og videreutvikle løsningen I etterkant av prosjektet nå. Og det har jo vært sånn at vi I prosjektet vi har jobbet veldig mye med å sikre at løsningen faktisk skal tas I bruk I løpet av prosjektperioden. Og nå, når de ferdig innført på alle skoler og SFO, og de, etter planen blir det også på barnehager til sommeren, så blir det jo enhetslederne på skolene og barnehagene sitt ansvar å sørge for at løsningen blir brukt optimalt. Det ikke noe vi bare snakker om at de må gjøre, men vi har også tatt det med I enhetsavtalene og I lederavtalene til lederne på skolene og SFO, føler vi, at de blir målt på at løsningen faktisk brukes på den måten som optimal. En av de første tingene vi gjorde når vi startet I prosjektet, så var det å gjøre en kartlegging av kundereiser. Vi kartla
hva slags kommunikasjon som gikk imellom skole og hjem, og vi kartla i hvilke kanaler den kommunikasjonen skjedde. Og da så vi jo veldig fort at det var veldig ulik praksis på ulike skoler, og innenfor en enkelt skole også var det veldig ulike praksis med at noen brukte e-post, noen brukte ranselpost, noen brukte SMS-løsninger, noen brukte private telefoner og at kommuniserte med lærer på privat SMS. Noen brukte gullapper, og noen brukte tradisjonelle papirmeldeboka. Og da er det for oss som en såpass stor kommune med så mange skoler, så er det jo absolutt en fordel at vi prøver å framstå med en enhetlig løsning, som så at om en foresatt bytter skole, så vet en hva en kan forvente på hvilken måte det blir kommunisert med de foresatte, fra uansett hvilken skole en har tilknytning til i kommunen. I det arbeidet også, så jobbet vi en del med personas. Altså vi dikta opp foresatte lærere i ulike livsfaser, skulle vi si. Altså at vi hadde en foresatt som kanskje har høy teknologisk forståelse, andre foresatte som har veldig liten teknologisk forståelse. Og det samme på lærersiden, at vi har veldig stort spekter. Fra de unge, nyutdannede lærere som kanskje mest er teknologifrika, til at vi har de gamle som er veldig gode pedagoger, men som ikke er så veldig gode til å bruke det teknologiske. Så derfor var det viktig for oss å få utarbeidet en løsning som kunne være så enkel og intuitiv at alle de brukergrupperne kunne klare å benytte den. Likens når vi startet å lage anbudsdokumenter, så er kravspesifikasjon var utarbeidet som brukerhistorie. Altså av den formen at i en som for eksempel en foresatt, og så er det hva den ønsker å gjøre, for eksempel ha en enkel og sikker pålogging til mobilapplikasjon med bruker-ID og PIN-kode, og at det at den får en hurtig tilgang på den løsningen. Vi beskrev alle de arbeidsoppgavene som skulle gjøres inni med sånne brukerhistorier, både fra ansatt og fra foresatt siden. Og vi hadde en liste på cirka, ja, godt å være 100 ulike brukerhistorier som da utgjorde kravspesifikasjonen vår. Vi har jobbet veldig mye med interessenthåndtering gjennom hele prosjektperioden. Og interessentene, det har jo egentlig vært et litt sånn utvidet brukerbegrep. For sluttbrukerne av løsninger, det er jo foresatte og ansatte. Så dem har vi selvfølgelig definert som en målgruppe. Vi har faktisk også definert elevene på skolene og barna i barnehagen som en interessentgruppe. De har jo ikke brukere inn i løsningen, men indirekte er de interessenter fordi at de både påvirker de ansatte på skolene og barnehagen, og ikke minst påvirker sine foresatte. Og så er det sånn at ansatte på skoler og barnehager, det er jo mange ulike målgrupper under der. Så vi har definert noe som vi kaller for lokale ressurspersoner som er egen gruppe. Det er noen som har et spesielt ansvar på sin skole eller barnehage for å ta løsninger i bruk. Og de har vi fulgt opp på en egen måte. Ledelsen på skolene og barnehagene har vi også fulgt opp som egen målgruppe. Og så har vi selvfølgelig lærere og IKT-veiledere og ansatte i administrasjon og så videre som er egne grupper. Og så har vi ansatte som yter tjenester, andre tjenester til barn. Det er ansatte som ikke er ansatt på skolen, men som kanskje er ansatt i en barnevernsinstitusjon, hvis det er elever som bor der, og som også har behov for å ha kommunikasjon med og om barnet. Og så har vi representanter for de ulike brukergruppene. Det er jo de tillitsvalgte som er representantene for de ansatte, og så er det brukerrådene som er representantene for de foresatte. Og så har vi sentral ledelse i kommunen, både på politisk nivå, oppvekstkomiteen, og administrativt nivå, direktør oppvekst og utdanning, rådmannsfagstab, og så videre.
I tillegg så har jo både fagenhet oppvekst og utdanning, program for digitalt førstevalg, IT-tjenesten, kommunikasjonsenheten, mange interne enheter I Trondheim kommune har vært involvert I prosjektgruppe og styringsgruppe og så videre. Så de har, alle de enhetene har vi definert som interessenter. Og vi har faktisk definert alle ansatte I Trondheim kommune som interessenter. Ja, til og med alle innbyggere I Trondheim kommune. Og det fordi at dette jo en løsning som blir tatt I bruk av rundt 45 000 mennesker, og det en stor andel av Trondheim kommunes befolkning. Så vi har gått veldig bredt ut med å informere og kommunisere og involvere. Etter at vi hadde identifisert de her interessentene, så prøvde vi å sette oss I hver interessentgruppe sine sko, og så spurte vi oss selv om hva de her interessert I å høre om, og på hvilke, I hvilke kanaler de interessert I å kommunisere med oss. Så det var ikke det vi var interessert I å få ut, vi tok utgangspunkt I, men det var hver enkelt målgruppe sitt behov for å få informasjon og kommunikasjon med oss som var avgjørende. Og så følte vi opp de ulike interessentgruppene på ulike måter. Så for eksempel de lokale ressurspersonene og de tillitsvalgte, de har vi kommunisert veldig tett med gjennom hele prosjektperioden. De har vært med på masse workshops, vi har hatt en tett og god dialog med dem I det daglige gjennom hele prosjektperioden. Mens for eksempel den sentrale ledelsen har det vært nok at vi har holdt litt sånn jevnlig oppdatert, fordi at vi fant ut at det var det som var behovet deres. Og så har vi innhentet brukererfaringer på mange ulike måter. Som foresatt så kan man gi tilbakemelding om feil og forbedringsforslag I en tilbakemeldingsskjema som ligger tilgjengelig inne I selve løsningen. Som går direkte til oss I prosjektgruppa og etter hvert til forvaltningsorganisasjonen. Som ansatt så kan man gi tilbakemeldinger på Jammer, som Trondheim kommune sin mikroblogg, og selvfølgelig på vanlige kanaler som e-post og telefon. Men vi har også hatt mye muntlig kommunikasjon med mange brukere. For enkelte brukergrupper så terskelen for å for eksempel legge ut et spørsmål på en mikroblogg veldig høy. For dem Det har vært viktig for oss å komme I kontakt også med dem, og terskelen deres for å ta kontakt hvis man muntlig og fysisk til stede, kan være mye lavere. Så vi har vært ute på veldig mange skoler og barnehager på besøk. Det har gjort at de har sett at vi virkelig bryr oss om det her, at vi gjør det vi kan for å få både løsninger og prosesser rundt så god som mulig. Og det har gjort at terskelen for at de skal ta kontakt med oss enten der og da, eller senere, mye lavere. Og på den måten har vi samlet inn veldig mye innspill. Vi har også gjort brukerundersøkelse, og meldeboka I seg selv har funksjonalitet for å gjøre brukerundersøkelse, så den har vi selvfølgelig gjort der. Og så det sånn at alle vi I prosjektgruppa, vi eller har vært lærere eller barnehageansatte, og eller foresatt. Så jeg for eksempel foreldre til to gutter på en skole I Trondheim kommune, og jeg var ganske tidlig, eller den skolen var ganske tidlig ute med å ta løsninger I bruk. Så da fikk jeg prøvd det som en vanlig bruker, og da så jeg det at det var litt annerledes enn å være testbruker som jeg hadde vært før. Så da kom det noen direkte tilbakemeldinger inn I prosjektgruppa, og på samme måte så har vi suttet på foreldremøter og vært en helt vanlig forelder, og fått tilbakemelding på, eller sett hvordan det har blitt informert om det fra lærere, hva andre foresatte sier, og det tilbakemeldingen som vi bare tar med oss rett inn og bruker videre. Og så har det vært sånn at brukernes oppfatning, det har vært veldig viktig for oss, og det har vært avgjørende for om løsningen skulle tas I bruk eller ikke. Dette noen bilder fra vi hadde møte med pilotbarnehagene I forrige uke, Der fikk de si mening på om de mente at løsningen skulle rulles ut eller ikke. Og når de uttalte seg om det, så var det basert på et sett med kriterier som vi satt I innføringsstrategien. For vi startet nemlig innføringsfasen med å lage en innføringsstrategi. Og da sa vi at det ikke bare løsninger, men det også tilknyttet utstyr og prosesser og rutiner, som skal være minst like god som dagens papirbaserte løsninger og prosesser og rutiner før vi ruller ut. Og I tillegg har vi kriterier om brukervennlighet, informasjonssikkerhet, informasjon, support og så videre.
Og det var hele tiden alle brukergrupper skulle oppleve at det og det var klart før vi skulle rulle ut. Så de skulle gi sin bekreftelse på at de mente at det var klart før vi rullet ut løsningen videre. Og på grunn av den dialogen vi har hatt med brukerne, så har vi også gjort mye endringer I løsningen fra det vi startet med I pilotfasen og til hvordan den faktisk ser ut I dag. Da. Det her som skjer nå, det forsiden sånn som det var når vi startet opp med det. Du ser at vi kun har noen navn som det meldt fravær på, og det noen oppsummering av antall elever som på SFO. Og det kom jo veldig raskt fra innspill om at det var en stor fordel å få inn bilder, for eksempel, som for å vise elevene. Så den andre forsiden som vi hadde, den hadde fått inn bilder, men jeg så fortsatt at det var noen mangler med den for å ha full brukervennlighet. Spesielt var det I en klasse at du kunne for eksempel ha to Andreas, og at det da ble for lite med bare å ha kun det første fornavnet på oversikten. Og så har vi der fått inn at de elevene de har meldt fravær på den dagen, de har vært rødmerket sånn at de kommer tydeligere frem, og at det enklere for en lærer å se hvem som en kan forvente ikke der, og hvem som du kan forvente der. Men vi har utviklet videre sånn at den forsiden vi har I dag ser ut sånn som det her. Og da ser vi at vi har fått mye mer funksjoner på forsiden. Vi har fått hurtigsnarveier for oss å krysse, endre status hvis du har et SFO-barn, om det på tur, eller om det hjem, eller om det på SFO. Du har mulighet til å registrere fravær fra det andre bildet som vi har under SFO-ikonet her. Vi har beholdt den røde markeringen på de elevene som det meldt fravær på, men vi har nå fått en større del av navnet, sånn at det enklere å identifisere her. Og alle de endringene der da, kommet gjennom de samtalene vi har hatt med brukere underveis, og ser at jeg får en bedre nytteverdi av det. Og endringer av ja, det brukerne som vet hva som mangler og ser hva som mangler I løsningen. Og nå når vi har helt på oss å kjøre I gang på barnehage, så har vi jo fått noen andre behov enn det vi har hatt på skole. Så nå har vi fått inn noen hurtigknapper, så at det kan være enklere for en barnehageansatt å be om mer bleier til den som har behov for det, eller påfyll av skifteklær. Og jeg tror kanskje at det litt enklere å huske på det hvis du får det på en melding I tillegg til bare den lappen som henger I garderoben, eller den muntlige beskjeden. Men samtidig så det barnehagen har vært mest redd for, det at det skal ta bort den muntlige samtalen mellom I hentesituasjoner, men vi har hele tiden prøvd å understreke at det her et supplement til det, og at det ikke skal erstatte den muntlige kontakten som der. Ja, også I informasjonsarbeidet så har vi vært veldig brukerorientert. Vi I prosjektgruppa har laget sånne her informasjonsskriv blant annet, som vi har sendt ut til ulike målgrupper, og det veldig rettet mot den enkelte målgruppa. Sånn at vi for eksempel til lokale ressurspersoner så har vi hatt mye mer omfattende og mye mer detaljert informasjon enn det vi for eksempel har hatt til rektor, og informasjonen har vært vinklet på en helt annen måte til foresatte enn til ansatte. På den måten så har hver enkelt brukergruppe fått akkurat den informasjonen de trenger, og ikke noe mer enn det. Og så har vi utarbeidet sentralt, så at vi vært tryggere på at vi likt på alle skoler. Og så har vi vært veldig opptatt av å få frem at dette ikke bare en sånn IT-dings eller en app, men det noe som faktisk kan forenkle og forbedre hverdagen til mange tusen foresatte og ansatte I Trondheim kommune. Og for å få frem det her, så har vi vært opptatt av å ha topplederforankring. Et eksempel på det jo her, når ordfører Rita Ottevik holdt tale, når vi hadde markering av at meldeboka rulles ut til alle skoler og SFO. Men samtidig så har vi også vært veldig opptatt av å være til stede I hverdagen sammen med brukerne. Og her et bilde fra Jomar og jeg var på opplæring på en av pilotbarnehagene.
For det jo sånn at i barnehagene så det ikke bare å ha møter eller opplæring på dagtid. Så for alle pilotbarnehagene så var vi rundt på ettermiddagstid og hadde opplæring. Og det var en service vi syntes det var veldig viktig å gi for å vise at vi brydde oss, men også for å få frem hvorfor man skal ta i bruk denne nye løsningen, hvordan den skal brukes, og sikre at alle var motivert til å ta den i bruk. Ja. Vi har også fått mye både intern og ekstern omtale av løsningen, og også der har vi prøvd å ha brukeren i sentrum. Ikke også i prosjektgrupper som avbildes og intervjues, men som dere ser her på avisutklipp fra adresser og intranettsaker og sånt, så det både foresatte og ansatte og elever som i sentrum, også i kommunikasjonen der. Helt til slutt. Våre tre beste tips for å sikre brukerinvolvering. 1. Åpne opp for innspill, og gjør det i mange kanaler som vi var inne om. Da man sikret å få det fra mange ulike brukergrupper. 2. Ha gode prosesser for vurdering, prioritering, og for å gi tilbakemeldinger til de brukerne som har meldt inn forslag. Og 3. Benytt et utvidet brukerbegrep, ikke, sånn som i dette tilfellet, ikke bare foresatt og ansatt, men alle de der brukergruppene som vi så på i sted. Og kombiner det med å utøve god endringsledelse. For vår erfaring at hvis man gir det lille ekstra av informasjon, av involvering, av veiledning og av støtte, så det god sjans for en suksessfull innføring av sånne typer løsninger. Takk for oss. Da tror jeg vi rekker ett spørsmål til noen av innlederne, så hvis det noen som har lyst til å stille et spørsmål, så hånd i været, så får dere muligheten. Nei, jeg tolker det som at de aller fleste har lyst til å gå til lunsj. Da vil jeg bare få takke innlederne, og som vanlig få gitt dere en lokal delikatesse fra Gangstad Gårdshysteri. Tusen takk. Vær så god.